Hei, og velkommen til et nytt fredagstips. I dag skal jeg vise deg et tips som kan gi deg god samvittighet når du tar deg en velfortjent ferie. Noen timer, dager eller uker uten å måtte svare på all mailen som kommer inn kan være veldig deilig innimellom. Og mens du ikke er tilgjengelig på mail, så kan Outlook nemlig svare for deg. Nå skal jeg vise deg hvordan. Da starter vi med å åpne Outlooken vår. Vi trykker på fil. Automatiske svar. Og her er det viktig når vi trykker på send automatiske svar, så huker vi av denne. For det kan være veldig lett hvis du er på ferie for eksempel, og så kommer du hjem og så glemmer du å skru av den her. Så derfor er det veldig kjekt at vi kan velge når vi ønsker at denne automatiske meldingen skal komme ut. Så hvis jeg for eksempel bare skal på tur til søndagen, så setter jeg til søndag. Vi velger utenfor organisasjonen, for da vil den sende til alle som sender deg mail, og ikke bare de i bedriften din. Så her kan du velge hva du vil skrive. Når du er fornøyd med meldingen din, så er det bare å klikke på OK. Det var alt for i dag. Hvis du liker fredagstipsene våre, så lik oss gjerne på Facebook og på YouTube. Hvis du har noen tips som du har lyst til at vi skal ta opp, så kan du gjerne sende disse til tips@agresta.no. Og som alltid, hvis du trenger noe hjelp med PC-problemer, eller hvis du har noen spørsmål, så kan du sende disse til support@agresta.no. Og neste fredag så må dere huske å følge med, for da har vi en spesialutgave til dere, nemlig Halloween-tipset vårt.